Hei på deg, og hjertelig velkommen til denne informasjonsfilmen for uke 39 og 40 i IKT-MUK høsten 2020. Jeg heter Magnus Nord, jeg fagansvarlig, og tro det eller ei, folkens, nå vi halvveis i dette studiet. Vi nå ferdige med 5 moduler, og vi har 5 moduler igjen i kurset. Ja, det en sannhet med modifikasjoner. Dette gjelder jo de som har følt den framdriften på studiet som vi har anbefalt. Cirka 450 studenter har vi inne på studiet nå, og cirka 300 av dere ferdige med oppgavene i den rekkefølgen vi har foreslått at dere skal gjøre de. Men det jo ikke noe rart det at dere har kommet med forskjellig distanse i dette studiet. Noen av dere begynte allerede i juni, og noen har faktisk ikke fått opptak til studieengang enda, fordi at fristen for å melde seg opp 1. oktober. Folkens, dette tar vi konsekvensen av. Vi synes det veldig viktig at du har en jevn studieprogresjon, og derfor gir vi jo dere ofte raske tilbakemeldinger hvis dere leverer innenfor de fristene som vi har satt opp. Men hva gjør du nå da hvis du har kommet inn i siste liten, eller at du har jobbet en stund, men så ble du syk, eller barna dine ble syke, eller noe sånt nå, så falt du litt av hesten. Her skal jeg komme med et forslag for å få motivasjonen tipp-topp, tommel opp igjen. Vi innfører nemlig et vurderingsamnesti i uke 40. Hva betyr nå det? Jo, det betyr at alle oppgaver som du leverer inn i Canvas innen utgangen av uke 40, altså søndag 4. september 2359, vil vi gi tilbakemelding på uka deretter. Jeg håper at vi klarer det. Det mulig det tar en dag eller to eller tre ekstra. Så det vil si, alle oppgaver du har levert innen utgangen av uke 40 fra modul 1, 2, 3, 4, 5, vil du få en tilbakemelding på, og det får du selv om du har levert oppgaven tidligere. Vi garanterer ikke at det kommer tilsvarende frister før den endelige eksamensfristen, som 15. november. Så vet jo vi at da blir det veldig høy aktivitet inn mot denne innleveringsfristen i uke 40. Derfor øker vi tilbudet om veiledning ytterligere i uke 40. Det vil si at i forhold til mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, altså hverdager, veiledning på dagtid, der vi vanligvis har fra klokka 11 til 1, øker vi fra klokka 11 til klokka 15 uke 40. Veiledning på kveldstid, mandag, tirsdag, onsdag, torsdag og søndag, som vanlig fra klokka 18 til klokka 21. Vær klar over, det kan være litt kø, men det bare å sitte og vente i køen, og så får du forhåpentligvis et godt svar om ikke så lenge. Så til dere som stiller praktiske spørsmål knyttet til at dere ikke får til noe på datamaskinen din. Du får selvfølgelig lov til å skrive det inn i diskusjonsforumet, men veldig ofte så løses dette enklere opp på veiledning. Og så en liten bønn til de som litt raske på avtrekkeren. En del av dere har en tendens til å kanskje ikke lese hele oppgaven, sett alle videoene som der, før dere stiller spørsmål. Og da blir ofte svaret mitt at se videoene som ligger til oppgaven, så får du svaret på det du lurer på. Og det også lurt å lese gjennom de spørsmålene andre har stilt, og som veiledningsteamet eller medstudenter har svart på, før du stiller ditt eget spørsmål i Canvas. Og så det fremdeles en del som ikke helt har fått med seg dette her med at faglige spørsmål, de hører ikke hjemme på Facebook. På Facebook det kun generelle spørsmål om studie. Det fordi at de blir så fort utdaterte, at når neste student som lurer på det, så må vi svare på det en gang til hvis vi bruker Facebook. Derfor bruker vi ikke Facebook til faglige spørsmål, det bruker vi Canvas til. Så da gjenstår det bare for meg å ønske deg lykke til videre i studiet. Bruk veiledning, bruk diskusjonsforum til å stille spørsmål, slik at du ikke blir sittende og blir frustrert over en problemstilling alt for lenge. Men så en liten digresjon helt til slutt. I IKT-verden så det veldig ofte sånn at det handler
og feile og undre, og kanskje av og til også prøve å google seg fram til svaret med å finne svar på internett, eller kanskje finne en film på YouTube.